Velkommen til modul 7, interaktive undervisningsformer. Interaktivitet det handler om samhandling mellom mennesker, eller samhandling mellom menneske og maskin. Man får nye muligheter når elevene får hver sin digitale enhet ute i klasserommet, enten det en datamaskin eller en iPad. Dette gir nye muligheter for å tilpasse undervisningen til den enkelte. Du som lærer får mulighet til å lage oppgaver som elevene automatisk får tilbakemelding på. Interaktive undervisningsformer kan være fra det enkle mellom å skille mellom riktig og galt over til gamification. Samarbeidslæring er viktig. Vi skal se på hvordan teknologi kan hjelpe samarbeidet i denne modulen. Et annet område vi skal jobbe med i denne modulen metakognisjon, altså læring om hvordan du selv lærer. Selve modulen har vi bygd opp knyttet til tre oppgaver. Oppgave 1 har vi kalt for interaktiv skjerm. Her skal du lage et interaktivt undervisningsopplegg der du forklarer elevene hvordan de skal jobbe, og svarene skal automatisk bli avslørt for eleven mens den jobber med innholdet i sitt eget tempo. I oppgave 2 skal vi innom en utrolig spennende programvare som heter Explain Everything. Et ganske ambisiøst navn til en veldig god programvare. Explain Everything kan enten brukes av elever eller av lærere til å forklare noe til andre. Ofte blir Explain Everything kalt også for interaktiv skjerm. I oppgave 3 skal vi jobbe med samarbeidstavler. Det er kanskje ikke så mange som har vært med å bruke dette tidligere. Her skal du i en samarbeidsøkt sammen med andre medstudenter prøve ut denne samarbeidsformen. Det er på en måte en brainstorming-funksjonalitet som ligger i samarbeidstavla, og vi anbefaler at du bruker et videomøte sammen. Dette handler jo om at man sitter og samarbeider på hver sin device og har en flate der vi kan samarbeide i sanntid med de andre på gruppa vår.